Hei, jeg heter Martine Oppsal. Jeg er 17 år gammel og kommer fra Oslo. Jeg driver med terrengsykkel ved NTG Lillehammer. Det beste jeg har oppnådd er en tredjeplass i Norges Cup Sprint og en tredjeplass i NM etter 2 år ute med ganske mye skader. Mitt forbilde er Gunn Rita, fordi hun representerer kvinner i terrengsykkel på et høyt nivå. Min heiagjeng er familien, fordi de støtter meg alltid og er der alltid. Får meg på ritt og på treninger og hjemme og sånt når jeg trenger det. Mitt mål for fremtiden er å lykkes i idretten og i livet generelt.